Hvis man skal ha en fin og tett hekk, så lønner det seg å ta toppen, for med en gang en plante har blitt klippt toppen av, så kommer sidegrenene ut og fyller, og da blir det en veldig tett og fin hekk. Så det begynner jeg med først. Det som også er viktig å tenke på når man beskjærer, jeg kan vise på en gren her. Jeg kan først vise hvordan jeg ikke skal gjøre det. For da blir det stående en liten sånn tapp. Og den kommer, den har jo hvilende skudd, så den kommer jo til å skyte. Men da blir det veldig sånn kostete på toppen her. Det som lønner seg først for å få litt oversikt, er å bare klippe så det står den tappen igjen. Men så går du inn, ned til neste grenutløp. Det er der. Sånn. Så står det ikke igjen en sånn liten tapp, for den kommer bare til å visne, og det kommer ikke til å skyte noe nytt ut av den.